Hei på, folkens! Velkommen tilbake til Nerks her. Vi skal fortsette med byen vår, og akkurat nå så ser du at det er kveld i byen. Det vil si at monster kan spåne, men det er jo ikke noe for oss, for vi er creative. Men vi har egentlig ganske lite lys i byen, og så har det skjedd noe rart her. Her har det skjedd noe galt. Har det vært jordskjelv? Hvorfor er det sånn som det her, og hvorfor henger det inne på lufta? Jeg lurer litt på, hvorfor er det sånn som det her? Noen som har noen peiling? Noen som har noen idé? Å, her også er det skjedd noe. Oi, alt er jo bare flyttet rundt på. Nei, Kalle han står der, han. Hva har skjedd? Det lurer jeg litt på. Ok, vi får spekulere litt på det litt mer, hva som har skjedd. Uansett, vi må ha lys i byen vår, og jeg tenker at jeg tror jeg bare skal sette i gang Marielt og begynne å rydde byen. Sånn, da skal hun gå i gang med å ta rødde opp og ordne og sånt, fikse det som jeg har gjort. Så skal vi vise hva som har skjedd her oppe. Her oppe har jeg gjort en del greier. Her ser dere at jeg har brukt litt World Edit for å fjerne litt trær i området. For jeg tenkte, her oppe, her skal vi bygge rådhuset. Og grunnen til det er fordi at det er ganske høyt her, og du ser, blir å se utover byen da. Så jeg tenker det, i dag skal vi faktisk gå i gang og bygge selve rådhuset. Tenk, tro det eller ei, nå skal vi faktisk bygge noe. Så vi kan jo egentlig bare begynne med å lage en ramme sånn som vi vil at rådhuset skal være. Det er jo ikke noe planlagt i det hele tatt, så se, der skal vi ha, skal vi inngangen der, tenker jeg. Sånn. Og jeg valgte å gå for for å gå for litt sånn stone bricks i byggingen av den greia her. Så det blir et veldig stort og avansert bygg. Jeg er ikke helt sikker på hvordan det blir. Det kan hende det blir kjempestygt, eller det kan hende at det blir veldig kult. Her oppe skal det i hvert fall være et stort tårn, så da kan vi bygge kanten. Sånn, så går man opp her, og da kommer man til tårnet, tror jeg. Sånn tror jeg vi skal gjøre det. Nå teller jeg ikke her noe, nå bygger vi bare helt totalt random. Sånn. Og så skal vi se, så skal bygget gå litt bort her, tenkte jeg. Der er det tre, da skal vi stoppe der. Da skal vi ned her. Ned her. Dette bygget blir ganske stort, ser jeg nå. Sånn, så skal vi se. Oi, her er det tre som vi kan bare ta bort i. Ta bort med en eneste gang. Vi har lagt til en ny spiller på serveren, men han kunne ikke være med i dag. Tror det var Krikji eller et eller annet sånt. Jeg husker ikke i farta, men han skulle egentlig være med og spilt i dag, men han kunne ikke være med, så da kommer han neste uke, får vi håpe. Da her er det en beskjed om at han skal bygge huset, så da kanskje dere får se hvordan det blir. Det håper vi. Det blir bra, det tror jeg. Og så har jeg en annen idé som jeg skulle lufte for dere. Og det er at jeg har litt lyst til å se litt mer bidrag til folk av dere kan bygge og sånt. Vi må jo ha litt bygg og sånt inni byen. Så da tenkte jeg at vi skulle ha en sånn liten slags åpen dag på serveren. Ikke der vi åpner den helt, men der jeg slipper inn for eksempel 10 stykker som har skrevet i kommentarfeltet at de har lyst til å være med. Det blir en veldig rar form på huset. Og det tenkte jeg skulle gjøre. Og jeg har ikke funnet noen dato for når vi skal ha en åpen dag på serveren. Men det skal jeg komme tilbake til. Da lager jeg en egen video på det, og så åpner jeg serveren. Eller vi finner et område rundt her, der dere får lov å bygge, der dere skal bygge noen bygg. Og så blir det en slags konkurranse da. Og så ser vi hvem som bygger det beste bygget, egentlig, rett og slett. Og da har vi en åpen dag på serveren i noen timer, der du kan komme inn og bygge. Vise det du kan, og så velger jeg deg videre utifra det. For jeg synes det blir så vanskelig å velge utifra Minecraft, Nick og alt sånt. Så, hva tenker du om det? Åpen dag på serveren, yay or nay? Legg igjen en melding i kommentarfeltet. Så skal vi se på det. Ok, vi skal egentlig bare fortsette nå, tenkte jeg. Men det her ble jo litt rart igjen da. Så vi skal ha litt sånn. Vi må ha litt dybde på bygget. Nå kan vi egentlig bare fylle igjen på det nivået her. Sånn, tenker jeg. Kanskje, hva skal vi gjøre her? Her går det litt ned, og det er egentlig meningen der. Men vi skal fylle igjen sånn at det når
gå langs skolen, for det skal jo være. Eller det blir jo feil det, vi skal, nei, vi skal ikke fylle det. Vi skal bare lage rammer rundt nå. Så, da skal vi se her. Så på kantene så tenkte jeg å ha, nå har jeg tatt feil. Så skal vi ha vi skal ha dark, skal vi ha. Yes, dark oak wood. Den er fin, vet du. Sånn. Den vil jeg ha på hjørnene her. Så høyt skal vi ha bygget. Ok, vi kan begynne med å lage 1, 2, 3, 4, 5. Så lager vi det her. 1, 2, 3, 4, 5. Og så blir det her. Det flytter vi, tror jeg, litt. Vi må fikse trikset litt der. Sånn gjør vi. Sånn. Vi er her. Så gjør vi det. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, 5. Og så skal det være 1, 2, 3, 4, 5. Det der blir ikke rett i det hele tatt. De må jo være like høy alle sammen. Det blir det jo. De må jo alle sammen være like høy, vet du. Så da må vi jo kanskje gjøre sånn her. Sånn. 1, 1, 2, 3, 4... 5 1, 2, 3 1, 2, 3 her var ikke gjennomtenkt, men whatever, vi prøver noe. Jeg har en idé, skjønner dere. Dere skal få se det etter hvert. Tenk sikkert nå at det var jo helt oppløst, Narek, så her kan du ikke bygge det hele tatt. Men bare vent og se, gutta og jente, det her blir kult. Igjen så minner jeg om åpen dag på serveren, om dere vil ha det eller ikke. Sånn. Og da mener jeg ikke at det blir åpent for alle, det blir det jo ikke. Her må vi flytte den. Det skal flyttes en rad. Vi ser. Så den skal egentlig være feil. Den skal være her. Sånn, og sånn skal den gå. Så skal den være sånn, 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 sånn. Og så har vi nedi her. Skal det bygges etter en. Hvor mange var det der? 1, 2, 3. 3, 4, 5. Sånn. 1, 2, 3, 4, 5. Det er vel forskjellige høyder på det her, ikke det? Jo, det er det. Så alle burde skulle egentlig vært på samme nivå, og vært på samme høyde. Men, vi får se om vi klarer å trikse til på noen måte. Det kan godt hende vi må trikse litt til. Sånn, da har vi... Da kan vi gjøre sånn, 1, 2, 3, 4, 5. Og da må denne være 1, 2, 3, 4, 5. Det er ikke på linje engang heller, så det blir jo litt vanskelig. Ok, da kan vi gjøre, sånn her. Gjør den på en, så legger vi den til rekke her, så det blir helt vanskelig å bygge det huset her. Sånn. Nå har vi juksa lite. Og da er vi på samme greie, og da kan vi ta 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sånn. Da skal den gå ut sånn, og da skal den gå ut sånn, og da skal den gå ut sånn. Og da er det bare å smelle dem ihop til her. Punk. Sånn, sånn. Så skal den gå hit. Da fjerner vi den, så blir det sånn. Så går den dit, så blir det sånn. Og her må vi selvfølgelig gjøre noen triks. Da trikser vi med at vi tar den litt... Hva gjør vi her, folkens? Veggen her blir utfordring. La det stå litt. Her så skal den gå selvfølgelig sånn, sånn, sånn. Sånn, og sånn, og sånn. Og så skal den gå sånn. Og så blir det veldig mye sånn nå. Sånn, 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 sånn. Bam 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 bam. Oi, det legger litt av til. Jeg skjønner ikke hvorfor de gjør det. Jeg skal jo ikke gjøre det. Ja, ja. Og så, ja, for her burde det kanskje gått ned et hakk. Det burde ha følt. Det må det gjøre, det må. Ja, nå er det det. Så smart det er. Jeg er så smart. Sant, jeg er smart. Dette ble det kanskje litt for mye trappetrinn. Så her bør vi kanskje fylle litt igjen. Ok. Vi kan...
Vi kan. Hva kan vi gjøre egentlig? Vi kan dra den her i hvert fall. Kan vi nå i hvert fall dra. Hele veien dit i hvert fall. Og sånn. Og sånn. Og sånn. Og så var den her. Og da den, siden det skal være flere stokker, så gjør vi den her. Så lar vi en stokk der. Bang. Så blir det bindeledd der. Og så må den gå opp litt. Jeg er ikke sikker på om det kommer til å funke. Men husk at nå bygger jeg. Jeg bygger ikke et normal eller noe som helst. Jeg bare bygger ut fra helt eget hode. Og det kan hende bli bra. Det kan hende bli drittstygt. Det vet jeg ikke. Hvis det blir drittstygt, så får dere bare si fra. Det er litt sånn prøv og feil. Er det. Rett og slett. Sånn. Så blir det litt sånn da. Tror jeg. Wow. Ok. Det ser ikke så veldig imponerende akkurat nå, men vi får se hva det blir. Ok, da har jeg satt og kikket litt på det her ramma mi, og må si at jeg ikke, ja, det kan hende det blir bra. Altså, det vet jeg ikke. Altså, det er veldig vanskelig å si nå om det blir bra eller ikke. Så det vi skal gjøre nå, det er at vi skal prøve å plassere innveggene bare. Vi skal bare fylle inn sånn som det blir sånn her. For det skal være dybde i huset, og det er veldig viktig det. Så det vi gjør da, det er at vi bare kommer til å fylle igjen med litt cobblestone, nei, med stone bricks rundt hele, og så ser vi hvordan det blir til slutt da. Og så tror jeg det blir så langt som vi gjør i dag. Så straks tilbake. Ok, da ser det sånn ut. Tja. Jeg vet ikke helt hva man skal si om det her. Det er en start i hvert fall. Det er en start. Det er en veldig, veldig bra start, vil jeg føle. Men det er mye som må gjøres da. Så det er mye pynting og shining og som må fikses. Og det er veldig, det blir en liten utfordring i og med at vi har i og med at det her kanskje blir andre etasjen her da. Så det her blir en del av andre etasjen, det tror jeg det blir. Vi får se litt. Uansett, så skal vi ta en titt på Mariell. Hun har laget forslag på tre veier. Her er da den vanlige moderne veien med den gule stripe. Her har vi da en vei som er laget av quartz og stone slabs eller sånt. Og her tror jeg ikke hun er helt ferdig med en vei. Eller jo, det er hun ferdig med den veien her. Så det er tre forskjellige veier. Og da sier vi det som følger at det her blir nummer 1, 2 og 3. Så da er spørsmålet, hvilken vei skal vi velge? Det får dere se i neste episode. Da skal vi finne ut av hvilken vei vi har valgt, for da har vi lagt veien antageligvis på i byen. Så da håper jeg at du koser deg med dagens episode og synes det var kjempegøy. Rådhuset, det kommer jeg til å fortsette å bygge på. Så i neste episode så kan det hende at det blir skjedd enda mer med rådhuset. Og da kan det hende også at han Hero Heart har fått lov å, eller har begynt å bygge huset sitt her. Så det var en veldig ok og fin episode, synes jeg. Abonner hvis du vil det, og husk spørsmålet om åpen dag. Vil du at vi skal ha det eller ikke? Det må jeg vite, fordi at åpen dag gjør at dere kan komme inn på serveren og bygge, eller i hvert fall 10 stykker dere som er veldig. Så da snakkes vi, så ses vi i morgen. For da, folkens, skal vi faktisk åpne den nye CSGO-kassen. Tenk deg det. Det blir kult det. Vi snakkes. Ha det bra!